Norge, så der slutter jeg med det der, selv. For jeg har jo vært med siden 1963, så nå jobber jeg mer bakom scenen. Men så sier jo kameratene at du må jo gå frem og helse på gjestene. Så her er jeg nå. Har vi trivelig? Så det her blir noe mer sånn husker du avdeling, du? For jeg husker så dårlig noe, men her jeg husker jeg fra 1975, for da gjorde jeg det her. Ja, jeg er en gutt ifra Vika, og Gud så det er jo mitt navn. Som turist jeg dro til Juneito, for en Namsos det var nok et sang. Men nå er jeg kommet tilbake, jeg kunne ikke være over der. Jeg måtte jo hjem for å hive min lønn som den nyutnemte sønn. Namsos, min by, her er jeg igjen. Nå har jeg overtatt etter hans vein. Jeg er ikke lusen for 200 000. Skal jeg få byen på beina igjen? Og så han ordfører i 16 år. Først da ble han kvalifisert til å bli medlem av Namsos sangforening. Vi har bestandig prøvd å ha funnet historier som passet til visene. Men i 1978 så hadde vi en mann bakom scenen her som kom for sent til hver øvelse. Så sa jeg til henne at du må prøve å være i rett tid, du. Det er ikke så greit, sa han. Jeg driver med min far med, sa han. Ja, hva er med det, sa jeg. Ja, i dag nå, sa han, så måtte jeg jo par fire minker for å komme hit. Da merker du det, så jeg kan jo kjøpe deg handminka du som andre han gjør, sa han. I 1981 så hadde vi en vise om postorderkatalogene. Så en kall da som sitter hjemme og bladde en sånn katalog, så kommer kameraten innom og sier at «Hva du holder på med du, sånn?» «Hold på med sånn, helt bare ser på alle de fine damene går han for kjøpt.» «Går det til han for kjøpt damer?» «Klart det går han.» «Lå meg katalogen hjem, sånn, for du har ikke noen dame, du.» Møttes jeg meg en uke senere, så sa han «Nå har det kommet noen dame.» «Nei, sånn, men nå er jeg underveis, ja.» «For i dag så kom Beon og Frusa i posten.» Første sangliran på lenge at vi ikke hadde noe med en Jostein Ryste. Men kanskje det hever kvaliteten, hva vet jeg. Men i 1984 så hadde den der om gjessen lukter sagflis eller palje, den samme service bare han har peng. Men kjenn en kar som dufter litt av olje, da rer vi opp den store himmelseng. Vi har en gjest hvis navn er Jostein Ryste, den eneste med klager inntil nå. Han var innom her i stad, kan du gjette hva han sa? Det er alt for mye i senger på hotellet. I 1987 så hadde vi en her som hadde bare en, en vise om han som hadde bare en kanal på TV-en sin. Da ble det en historie om han som reiste ned fra Øvre Namdalen. Han skulle reise ned i byen for å kjøpe et stort TV-apparat, aldri hadde det før. Eller som hun sa, han skulle overraske kona med en 28-tommer til helga, sa han. Og så mens han er der, da, så får kona besøk av en nabo. Kan komme hjem med store apparater, plassere et hjørne på stua. Går for å hente en nabo som aldri har sett TV, aldri har sett fotballkamp, heller selvfølgelig. Nabo nummer én, han springer og gjemmer seg bakom TV-en da, i litt av kort underbok, sitter med huk der. Kampen begynner, vet du, og sånn. Og spiller bølge frem og tilbake, som er så blir det sånn tussig og sitter, så kommer han sprenger han frem, og så ser den ene karen at «Hvem kom i fra det karen der sin?» «Nei, jeg så vet at han var utvist til det, sa han.» I
I 1987 så hadde vi jo fått hørt at det var en del undersøkelser om det var noe samkvem med mann og kvinne på aldersheimene. Så en karl som Restlund da tok sånn undersøkelse, så ringte han til aldersheimene og sa han at kan jeg komme om onsdag? Ja, kom om onsdag, for da er det hyggekveld. Jeg kommer i tid til om kvelden. Ja, det er fint det. Så kom han da, og så gikk han bort. En karl som satt bort i en krok der og sånn. Nå sa han det lenge, så de hadde samkvem med en kvinne da. 1930, sånn. 1930, sånn. Det var sannelig lenge, så. Ja, jeg er hjemme klokka nå, da, sånn. Og i 1990 så hadde vi om pelsotrett. Og da ble det en der historie om han som drev med rørev, og så sendte han bud på naboen som sier at du har gevær, du, sa han. Ja, det hadde han, ja. Kan ikke du komme i morgen til, så skjøt en 10-15 rev. Jeg har for mye rev. Ja, greit det. Enten kommer jeg 8, sa han, så kommer jeg 10-9. Så kommer jeg til 8. Så skjøt en 10. Så sa han, du må komme igjen i morgen, du, sa han, og gjør det samme. Ja, så kommer en, ja, enten kommer jeg 8, sa han, så kommer jeg 10-9, så kommer jeg til 8. Skjøt en 10. Men da skjøt en links, en skjøt med venstre. Og så sier han, gårdbrukeren, at hvorfor gjør du det? Jeg skøtta like opp med begge hendene. Ja, men hvorfor? Ja, det har med det hvilken side kona mi våkner på morgenen, sa han. Hvis jeg våkner på høyre sida, så skøtta jeg med venstre. Hvis jeg våkner på venstre sida, så skøtta jeg med høyre. Ja, hvis jeg våkner på ryggen, da, sånn, kommer jeg 10-9. I 1990, så da gjorde vi noe som var litt artig. Da var vi med å skapte næringsutvikling i Namsos. Vi hadde kondomeri her på scenen. Og nå er det en sånn butikk. Det var vi som gav dem tipset. Nå er det en sånn butikk i byen. Kom det inn, Karl en dag, så sa han, jeg skal få en. Nei, vi har bare pakket på 10. Ja, la meg få en pakke, sånn, så hever han 9 nede i bøtta og puttet av 10 som jeg gikk på byen. Kom igjen neste lørdag, samme vise. Men når han kom tredje lørdagen, så sa hun damen at, du må være dårlig økonom, så kjøpe 10 og hive 9 og beholde bare 1. Hvorfor gjør du det? Jeg heller på å prøve å slutte, synes jeg. Fra 1993 så husker jeg nesten ingenting. Men jeg husker det her da. I en mørk og stormfull høst spurte de oss med skjelven røst hvem flir av. Ingen spøk på lagre by, vet vel vi som skal forny sanglyra. Og så husker jeg det at det var ikke lov å fortelle historien om innvandrere da. Men det, jeg bryr meg ikke om det lenger nå her, så. Jeg hørte om en dame som kom til legen da, så sier legen at du er gravid. Åh, går hjem, roper, Ali, Ali, jeg er på tjukken. Ja, ja, og jeg sitter på stua. I alle år så hadde jeg lyst til å gjøre et nummer sammen med Jim og Kjell. Og nå er jo dem så gamle, de er jo 100 år. De er jo bare 50 år yngre enn byen, så skal det bli noe som at jeg gjør det nå, fant jeg ut. Så her har vi øvd i grunnen mye på da. Oh, no.